Hei, jeg heter Philip. Jeg jobber som utvikler, og den siste måneden har jeg gått igjennom over 300 søknader i forbindelse med at vi ansetter i VG Lab, der jeg jobber. Og noen av søkerne har sendt ved en ganske god GitHub, som gjør min jobb ganske mye enklere. For da kan jeg raskt sjekke liksom, ja, hva jobber du med akkurat nå, og hva kan du? Og til tross for at jeg mener at en god GitHub er ganske viktig, så har jeg en ganske skitt GitHub selv. Så i dag så tenkte jeg at vi skulle gå gjennom min GitHub, fikse opp i den, samtidig som at jeg gir deg noen gode tips på hva din GitHub burde inneholde. Så la oss komme oss i gang. Så hvis du ser her, dette er min GitHub i dag. Den inneholder et par ting som jeg synes er ganske bra. Det er et bilde av meg. Det er cirka sånn jeg ser ut, som regel med en svart caps og semi-glad. Den inneholder en kort beskrivelse, som jeg tror er ganske viktig. Location, ikke sånn superviktig, men et par ganger når man går gjennom CV-er og GitHub-profiler og sånn, som rekrutterer, så er det vanskelig å finne locationen til de som søker, og da er du litt sånn usikker. Ok, du bor i Tyrkia i dag, men du skal ha jobb i Oslo. Har du tenkt å flytte, eller bor du faktisk ikke i Tyrkia lenger? Så å skrive location kan være lurt. Nice å ha link til portfolio, eller andre ting som på en måte er relevant til GitHuben din. Jeg lager en del videoer på TikTok, så derfor så er en link til TikTok-profilen min her. Jeg har pinnet et par repor som er helt ok, men jeg tror jeg kommer til å velge noen andre repor nå som vi skal gå gjennom det i dag. Og så har jeg hatt 860 contributions det siste året. Dette er ekskludert de som jeg har gjennom jobb der vi bruker Enterprise GitHub. RIP, da kommer ikke de med her. Men i hvert fall å ha en aktiv Git-historikk er jo viktig. Det er jo kult å vise frem at man liker å kode, men ellers så mangler jeg en sånn ordentlig readme, så jeg tenker på en måte det er det første som vi burde komme oss i gang med her. Jeg har altså funnet en sånn side som heter zetao.github.io, som viser frem litt ulike GitHub-profiler som man kan se på hvis man trenger litt inspirasjon. Så hvis man trenger litt inspirasjon, så kan det være kult å bare scrolle her, se hva andre folk har gjort. Det finnes også noe ganske kult som jeg tenkte å bruke, som er sånn GitHub README Generator. Man kan jo selvfølgelig bare skrive Markdown selv, men det finnes et par sånne gode generatorer som gjør jobben ganske mye enklere. Jeg tenker vi tester en av de her. Så vi kan bare starte her. Jeg heter Philip Johansen. Jeg synes egentlig at subtitlen min er ganske grei. Web developer and TikTok creator. Så den kan vi egentlig bare kopiere over. Og så tenker jeg liksom, det som er litt kult med akkurat denne generatoren her, som jeg også kan anbefale, det er å vise frem hva jobber du på akkurat nå. Har du noen prosjekter som de vil greie, altså du har lyst til å samarbeide på. Og så her er det jo noe som jeg tenker at man kan si my previous work. Altså et prosjekt som du har tidligere gjort, tror jeg er kjempeviktig. Altså sånn, veldig mange av spesielt søkere som har vært i game en liten stund, har kanskje ikke så veldig mange personlige prosjekter, men du har kanskje bygget en kult som du er stolt av tidligere, enten for en kunde eller litt sånn tidligere i karrieren, og da er det alltid nice bare lim det inn når du skal se på om noen passer for en jobb eller ikke, så handler det egentlig primært om sånn, ok, men hva er stillingen? Hva slags krav har den? Vi har ganske leksekrav, ikke sant? Så vi leter bare etter noen som kan kode, men som har et fokus både frontend og backend, og da er det greit å sjekke at folk har gjort litt ting som har både frontend og backend i seg. Akkurat nå så jobber jeg på Ønsk, som er noe jeg gjør gjennom jobb. Hvis ikke dere kjenner til Ønsk, så er det en ønskelistetjeneste som er ganske nice.
Akkurat nå deler vi 10 000 hver dag, og så videre. Men jeg er ikke på jobb nå, så det skal ikke jeg snakke om. Akkurat nå så har jeg ikke noe samarbeidsprosjekter. Ja. Jeg har lagd en nettside for Kværnerbyen, og da har jeg lagd et lite dashboard for liksom busser og sparkesykkel og vær og hvilke butikker som er åpent og sånn. Og den synes jeg selvfølgelig at folk burde komme med litt PR og issues, så da kan vi lime inn den linken her. Som bor i Kværner. Tidligere arbeid som jeg er stolt av. Jeg er veldig stolt av at jeg har sammen med team der jeg jobbet før, byggearbeidteamer.com, så den kan vi bare smelle inn der. Det er jo gøy å vise frem at man kan litt design og sånn, og litt e-commerce. Og så akkurat nå så driver jeg og lærer Go. Så prøver jeg å bli bedre på C. Jeg driver og kjører gjennom et kurs på pointers og lavnivåprogrammering på noe som heter boot.dev. Veldig bra kurs. Primært sånn back-end developer track. Så det er det jeg driver og lærer meg, i tillegg til Svelte og faktisk HTMX. Basically HTML med litt superpowers. Og så hvis du har lyst til å spørre meg om noe, så kan du spørre meg om React, Cloudflare, Workers, ikke minst, så er jeg veldig glad i payload. Hvis du har lyst til å kontakte meg, så kan du sende meg en mail på dev@philipjohansen.com. En del av de portfolioene som jeg har gått gjennom bærer preg at veldig mange tester ut nye ting på portfolioene sine. Og det som er problemet med det er at når en arbeidsgiver eller en rekrutterer går gjennom ting som du har bygget, så tenker man sånn, men portfolioen din personlige nettside, det er der du har lagt inn all lidenskapen. Så hvis den er bra, da er du flink. Og så ser jeg at veldig mange bruker portfolioen sin til å bare putte ut masse greier, kanskje teste en eller annen ny teknologi, ser veldig ugjennomført ut, ser ganske støkt ut. Og hvis du har en stygg personlig portfolio, så er det veldig fort å tenke sånn, ok, men da har du sikkert ikke faktisk bygget noe ordentlig. Så hvis du linker portfolioen din, og du har en portfolio, sørg for at den er bra, eller i hvert fall basic. Min portfolio er ikke dritbra, jeg har en veldig enkel, den ser sånn her ut. Det er rett og slett bare tekst. Og jeg tenker sånn, skal du ha en portfolio, enten ha den super basic, eller putt litt flid i den. Gjør du ikke det, så tenker jeg at du like godt kan bare droppe portfolioen din. Jeg har ikke noe blogg. Fun fact, skal vi se. I make videos on YouTube and TikTok. Og så kommer det til et veldig viktig punkt. Og det skal du hooke av programmeringsspråk du kan. Ikke tenk sånn, jeg kan litt C, jeg kan jo litt Java, jeg kan litt Perl, jeg kan litt Swift. Hold deg til de teknologiene som du føler at du er komfortabel med i en profesjonell setting. Så i mitt case er det JavaScript, det er TypeScript, det er Python. Og så når det kommer til frontend, så er det veldig fort å bare hooke av alt for mye. Hold deg til de tingene som du føler deg superkomfortabel med. At du kan ikke bare bruke av og til. Men jeg føler sånn, obviously HTML og CSS har jo alle brukt. Jeg har brukt ganske mye React, og jeg bruker ganske mye Tailwind, så den tenker jeg er good, og det er jeg komfortabel med. Ikke minst så kan jeg Node og Express, React Native kan jeg faktisk. ML-greier kan jeg ikke så mye om. Av databaser så er min foretrukne database utover Postgres, SQLite. Og så har jeg brukt MongoDB en del. Kan dere hater AWS, så det kan... Det nekter jeg å si at jeg kan. Jeg orker ikke si at jeg kan noe DevOps. Altså. Jeg er ikke dyktig på DevOps i det hele tatt, men jeg kan Firebase selvfølgelig, og så kan jeg Laravel. Kollegaene mine skriver mye Laravel. Jeg har vært borti det, men jeg tror at hvis jeg skryter på meg at jeg kan Laravel, så er jeg nok på ganske tynn is. Testrammeverk, det vibe-kode kan vel Figma, bruke en del Postman, så vi kan jo slappe den der. Next.js er det jeg bruker primært. Kan ikke noe game engines. Kan jeg Git? Jeg kan ikke Git, vet du. Kan ikke Git.
LinkedIn er altså dritfett å bare få med seg, fordi sånn, LinkedIn er jo der det skjer. Det er der den profesjonelle eliten, som du også kan være en del av, befinner seg. Så da er det bare å komme seg inn på LinkedIn. Ja, det er en flott link. Så da er det bare å komme seg tilbake hit. Smelle inn LinkedIn username. Akkurat Instagram og sånn tenker jeg at vi kan skippe. Men altså, hvis du legger ved Instagramen din, så er det en fordel at du ikke bare har masse festbilder selv på Instagram, for det er jo i en profesjonell setting. Det her kommer til å bli sett for det meste, sammen med Facebook-profilen din. Så det er helt greit å ha et liv, men legger du det på GitHub-profilen din, som du sender til rekruttere, please ha en god del lenker som faktisk gir mening. Jeg har ikke en buy me en kaffe, men det får jeg kanskje lagd. Skal vi se. Så da har vi generert en readme her. Da får du en flott markdown. Så for å legge til readmen min, så tar du og lager et nytt repo. Kaller du det samme som brukernavnet ditt. Og her ser du da at det står at dette er et special repository that you can use to add a readme markdown to your GitHub profile. Og så må du bare sørge for at den er public. Det er den. Trenger ikke noe GitHub ignore, men vi legger til en readme. Så da kjører vi på. Trykker edit file her. Egentlig så er det en skam å drive og committe rett fra GitHub desktop, men det må være lov her. Rett på main. Og der. Se. Det ser ikke dumt ut der. Nå har jeg satt opp en ganske grei readme som viser frem hvem jeg er. Jeg har pinnet et par repoer som jeg er stolt av, og som har commit messages. Og egentlig så tenker jeg da at jeg har en ganske grei GitHub-profil. Og hvis jeg som rekrutterer hadde sett denne GitHub-profilen nå, så har jeg i hvert fall skjønt litt mer hva slags type person er det her, hva er det de kan, hva er det de bryr seg om, og hva de jobber på tidligere. Så jeg er i hvert fall stolt av det jeg har gjort, og så håper jeg at du har lært noe, fått noen gode tips til hva slags ting du skal putte på din GitHub, og hva slags ting du skal putte i readmen min. Og så håper jeg at du har likt denne videoen her, for jeg har tenkt å fortsette å lage tech-innhold på YouTube, TikTok, whatever. Så hvis du har noen tips eller noen tanker om hva slags innhold jeg burde lage, eller innspill på hva du har lyst til å se mer av, så tas det imot med takk. Tusen takk for at du ser på. Vi ses neste gang.